dag skal vi se på en liten nerd, eller en stor nerd, og vi skal filme han også en annen. Her ser vi han sitter der inne med bassen sin. Hvis jeg kan zoome inn på fjeset hans. Der er han. Jeg sitter og ser på noe jeg ikke vet hva er. Men han bryr seg ikke fordi at han er et dovendyr. En liten slappfisk. Må vi bare vente en stund. Ok, jeg er tilbake. Jeg har ikke ventet så lenge. Vi må se litt mer på han. Der inne er han. Lille slappfisken. Han bryr seg ikke særlig om noe, fordi at han har en bitteliten hjerne. Det er mindre enn i natt. Nei, det er derfor han har så rotet rom. Kanskje vi kan finne ut mer om han en annen gang. Nå er jeg ferdig.